Heimsma Minni, ójavni. Ójavnin mellom mennesker vekser allan heimen. Vi hava mest få allsamt meira. I 2019 åtti heimsins rygasta 1% av folkene, nastan helmingen av heimsins peningaliga rydgjødømme. Det snur seg tuskil at byta heimsins rydgjødømme jevnt. Men det snur seg i en stor mån at tryggja öllun som utgang til samfellagsins tilfangen, så at öll hava som utgang til dømes mat, utbygging og laknahjálp. Om ikke öll hava som utgang til samfellagsins tilfangen, skapar detta socialan ójavna mellom mennesker. Det merker at ójavne kan börja långt åren videre født, helt einfalt tog at i de ójavna samfellagen hever det tøtning, hvordan jeg pening, åkner og orsko for eldrene til en heva. Ójavne kan sutja imiskur ut, og vi sutja avleggingene av ójavna kring allan heim. Ójavne kan stava fra mismone vegna huarlit etla kin. Ójavne merker er fra svang etla svengur i svang i en heime som hever ommidje av mæte. Ójavne kan bæra, ta tål og ettergjørst vidt, iveteka størv og leta mennesker stand etter utan møylega for å få nytt starv. Strøye for de javna samfellanen strøye for at mennesker kunne leve et trygt og rettvis liv. Heimsma skal mikka ójavna, bæge ui og mittlånåt. Allheimslega skal heimsma mikka ójavnan mellom mennesker i teima landen som har flest pengar og teimon som har fakst. Til dømes ved at rygt land gjøre uiløver og i menningarlandene. Lokast skal mål mikka ójavnan mellom borgarna og i ansteg av landene, til dømes ved at sette krøv lavmarksinntøkker. Fjærstøvan mellom ryg og fatøk og gjennom landet viser kjærlige for en politikk landet vel at føre, men kjost i heimsens mest jøgnu London sutja vid en veksande ójavna. Og i Danmark har det annars ærende av at være et av heimsens London ved minst ójavna, sutja vid en vaksande ójavna og i inntøknum tja første. Og i medan til 20% som et her rykast utdanner, hava finnst 18% mer i løn, så hava til 40% av dønun som tjener minst, bærs finnst en lønarhakkan av 2%. Henda gongten bakt umod i heimsmalen til ST. En kamning viser at land ved storen ójavnan, lukka mykje hos rydlandene annars hava flere folk ved fangslen, flere bøtt vil klara seg ytla i skolan, flere folk ved salarsjugon, og lakre vanta i en livialder. At se at heim og menneskelig avleggingen for enstaka menneska viser det seg eisne at ójavnen har futsaligere avleggingar for alt samfellet. En kamning som OECD har gjort viser at økter ójavne tarnar boskapelige vekstrenon ved landen. Men i ójavne ved samfellanen tuskil en gåver hamtil. Ta fast kje og gjennom landet har etgang til akauar, såsom utbygging, laknahjálp og en bostad i steime og vattne, ved at de bedre tilfunge og arbeidsmeie. Og de vil gå avvarskan av landsets boskap. Det har stor tøtning at andre land eller mennesker vil glemt ta arbeidsverer i heimsmalen. Heimsma et avgjørende mål for dem, at öll skulle ha enskående etgang til de framsteg som henta i heimen. Og det merker at ikke heimsmal stender ensamalt, og sammen kunne de brøyta heimen. Om du vil vite mer, kan du bli til heimasøyna snær.fo/heimsmal.